har vært vettaskremt flere tusen kvelder, og jeg blir det sikkert 1000 til. Men en trøst har jeg med meg ifra lille hotte. Jeg tar en rullings når jeg vil. 420 Grethe. Grethe Kausland. Plateartist, skuespiller, komiker, imitator, jazzsanger. Jordnær, ujålete og alltid ydmyk for sine roller i musikken og for sitt publikum. Spellemannspris, Komiprisens hederspris, æresmedlem i Norsk Skuespillerforbund, Leonard-statuetten, Leif Justers ærespris, bare et utvalg av den oppmerksomheten